Et menneske står alltid i en kontekst, og dersom denne konteksten full av sykdommer og mangler, vil det påvirke individet. Et godt miljø kan gjøre syke mennesker friske, mens et dårlig miljø kan gjøre friske mennesker syke. Jeg eller verden gal? Jeg snakket med leder i Mental Helse, Erlend Våde, og kulturredaktør i Fedrelandsvennen, Karen Kristine Blågestad, om psykisk helse i vår tid. Vi hadde mange spørsmål på agendaen. Har psykiske plager blitt vår tids epidemier? Er det vi som ikke tåler livets utfordringer lenger? Er samfunnet blitt sykt? Har vi mistet selve meningen når vi er overlatt til å finne vår egen mening? Fungerer hjelpeapparatet som det skal? Trenger vi flere eksperter, eller har vi for mange? Denne kvelden ble det sagt ting på scenen som vekket folks harme. I etterkant var det mange sårede mennesker som følte seg angrepet av kulturredaktøren og meg selv. Vil du vite om det er du eller verden som er gal, og hva vi snakket om som var så sårbart for noen, kan du høre hele samtalen i episode 116 på min podcast Sinnsyn.